jævlig liten, og jeg bare med stav, og så ble jeg, åh, han var så pen. Og så kom han bort til meg, og han kysset meg på munnen, og jeg var sånn, åh, herregud, så fin du er. Og så danset vi litt, og det var liksom så bra, han tok meg på ræva, og liksom masse sånne, var det nesten vi klinet. Og plutselig så går han bare, han bare ditchet meg, og liksom, herregud, jeg kan forstå, jeg forsto ikke hva han gjorde det for. Og jeg var bare sånn, herregud, fy faen for en drittunge. Og så så jeg han i en annen kjerring, og jeg var sånn, fy faen for en hore, så jeg gikk bort og smekket ut, og så smekket jeg han, men så var det så søt, så jeg pulet han, og vi liksom,